Jeg har logget inn i Soundtrap for Education og skal vise hvordan vi kan gjøre klart et dokument der elevene kan lage en lydfortelling eller en podcast. Vi går på Enter Studio. Og her under New Project velger vi Podcast. Og så skal jeg legge til et nytt spor, og da velger jeg Voice and Microphones. Den kommer automatisk opp med en innstilling som passer for å ta opp stemme. Da sjekker jeg bare at riktig mikrofon er valgt. Ofte vil det da stå internal i stedet for external her, altså internal microphone built-in. Hvis elevene skal bruke datamaskinens interne mikrofon, så lønner det seg å få stemmen ganske nært der mikrofonen er. Sjekk ut hvor på datamaskinen mikrofonen er, og snakk nærme den. Uten å blåse i den. Nå er jeg koblet på med et headset som også har mikrofon, derfor står det external microphone built in her. Jeg skal gjøre en liten lydtest, da trykker jeg på denne knappen her. Og start test, mens jeg snakker omtrent i det nivået som jeg skal gjøre på selve opptaket. Og der klikker vi done. Nå er det bare å trykke start recording, og så er vi i gang med å gjøre et opptak. Det går fint an å stoppe, høre, sjekk at alt er i orden, ta opp mere, og så videre.